dagens humør. Og når livet som du lever er kun et skuespill, og det du mest har lyst til, det får du ikke til. Det som tynger deg, åpne opp øynene og se hvem Jesus er. Ja, da trenger du å løfte blikket, se hvem Jesus er. Når du ser på Jesus, kan store under skje. Drømmene du hadde, de bare virra i det blå. Og når alt det du ser rundt deg bare ser ut som problem, og i hodet ditt der er en masse rot uten system. Dagen helt i bånd. Kanskje Gud iblant blir frista til å tenke med et smil. Jeg skulle ønske disse barna mine var litt mer stabil. Så la oss løfte blikket, slutte å se ned, men åpne opp øynene og se hvem Jesus er. Vi ser på Jesus, hans store under skjer. Ja, så la oss løfte blikket, slutte å se ned, men åpne opp øynene og se hvem Jesus er. Ja, la oss løfte blikket og se hvem Jesus er. For når vi ser på Jesus, kan stå.